det er utrolig viktig med utdannelse, så får du ikke jobb. Så da sikrer deg en mulighet til fast jobb etterpå. Det har vært mulig for meg å studere ved siden av jobb på grunn av at fleksibiliteten jeg har å velge selv, arbeid og skole går hånd i hånd, rett og slett. Altså, det er skreddersydd. Det er jo kjempeflott at det er gratis med voksenopplæring, for det gjør det mye lettere å ta valget og få en ny jobb, ny karriere, nytt liv. Så det er absolutt å anbefale. Og det er utrolig gøy. Det er det.